Dette er valgkamp. Politikerne slåss om å få din stemme. De debatterer med hverandre, reiser rundt i landet for å snakke med velgere og prøver å komme i avisa. De slåss om å komme inn hit på Stortinget. Stortinget er Norges nasjonalforsamling. Stortingsrepresentantene bestemmer hvilke lover og regler vi som bor i Norge må følge, hva staten skal bruke penger på, og hvem som skal sitte i regjeringen. Alle partiene har forskjellige meninger om hvordan Norge skal se ut hvis de får styre. Derfor har det mye å si hvem som sitter på Stortinget. På Stortinget sitter det 169 representanter. Hver av dem representerer ett parti og ett fylke. Alle sammen ble valgt for 4 år siden. Nå skal de byttes ut. I Norge er det partier som stiller til valg, og enkeltpersoner stiller til valg for ett parti. Før valget peker partiene ut hvilke kandidater de vil stille på listene sine. Det kalles å nominere. I tillegg vedtar de et partiprogram. Der kan du lese hvilken politikk de vil stå for hvis du stemmer på dem. Både listene og partiprogrammene er klare i god tid før sommerferien i valgåret, fordi valget er i starten av september. Så er det valgkamp. Alle partiene har også egne ungdomspartier. De driver mye av valgkampen rettet mot unge velgere, og stiller for eksempel i skoledebatter over hele landet. Alle som er norske statsborgere, bor i Norge og fyller 18 år i år, kan stemme. Du kan enten forhåndsstemme, eller du kan stemme på valgdagen. Du kan forhåndsstemme fra 10. august til og med 8. september, hvor som helst i landet. Det eneste du trenger er gyldig legitimasjon. Sjekk valglokalet.no for å finne det valglokalet som er nærmest deg. Valgdagen i år er mandag 11. september. Noen steder kan du også stemme søndag 10. september. Hvis du vil stemme på valgdagen, kan du kun gjøre det i den kommunen hvor du var folkeregistrert 30. juni i år. Bor du et annet sted og ikke har endret folkeregistrert adresse, må du enten reise hjem på valgdagen eller huske å forhåndsstemme. Også om du stemmer på valgdagen, trenger du bare gyldig legitimasjon og ikke noe annet. Etter at du har stemt, telles stemmene fra valget opp samme kveld, og over hele landet holdes det valgvaker for alle som er spente på resultatet. Først fordeles 150 av setene på Stortinget til fylkene. Hvert fylke har et antall seter, avhengig av hvor store de er i folketall og areal. Så fordeles de siste 19 setene som utjevningsmandater, ett til hvert fylke. Utjevningsmandatene fordeles til de partiene som har fått færre representanter enn det den nasjonale oppslutningen deres skulle tilsi. Litt som da Trump vant valget i USA, selv om han hadde fått færre stemmer enn Clinton. Men for at de skal få noe som helst, må de få over 4% av stemmene i valget. Det er dette som kalles sperregrensa. Derfor er det veldig viktig for partiene å komme over sperregrensa. Noen få stemmer kan være forskjellen på å få 2 eller 8 stortingsrepresentanter. Det nye Stortinget samles omtrent 1 måned etter valget, 2. oktober. I mellomtiden vil partiene forhandle om hvem som skal sitte i regjering, og hvem som skal få statsministeren og de andre ministerne. Den nye politikken som har fått flertall vil forme Norge i 4 år fremover.